du apekatten din med i dag? God morgen. Kom ikke inn dit, sønn du. Å ja? Fortell mamma hva du har drømt. Hei. Du vet du stødig så tidlig. Jo, fin apekatt du har. Ja. Kosa med den. Åh. Kosa med apekatten. Kom på klem. Kose med den. Åh, så god apekatt. Ja. Kosa med den, du. Så fin i pyjamas. Hei. Oi. Her har vi en hel pose med klær til vinteren som vi fikk i går. Så heldig, du. Så fin stol du har. Hei. Og må du være forsiktig. Må sitte ned. Ja, sitte ned i stolen. Forsiktig. Sitte ned. Sitte ned. Takk skal du ha. Flinke jente. Ja. Å, kose apekatt. Å! Å! Kastet du ham på gulvet? Kan han få være med å hente melken din? Du var der? Det er morgenmusikken din. Hei. Hei, god jente. Du er bare skjønn. Så blir det mer musikk. Ja. Trykker på den. Hei, ups. Å, så kose apekatt. Å, så god å kose. Jeg lager du lyd som en apekatt, du. Ok, da skal vi drikke melk. Og du sier ha det. Uff da, hun er ikke helt våken. Ok, så ha det. Ha det, mormor. Ha det, morfar. Ha det. Ha det.